Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Skyrim. La oss fortsette. Da stikker vi ut litt ned da. Lumbermill, hvor fader den da? Nå det mørkt også, gitt. Lumbermill, ok, hva det her for noe? Riverwoods. Trident? Nei, try... Ja, jeg vet hva faen det er. Trader, eller hva faen det sto? Ja, Trader, ja. Well, one of us has to do something. Jeg har en del våpen. Do you sell spells? I think I have a few old spell books laying about. If you want more, you'll have to go to the College of Winterhold. Okay. Apple pie. Black robes. Blue mage robes. Ooh. Circle of Minor Illusion. Ok, ja, litt forskjellige ting her. Iron Battle Axe. Damn. Så har den en hjelm. Iron Sword. Ja, veldig mye forskjellig her, altså. Her har vi noen, ja, bøker. 150, oi, det var veldig dyrt det. Alle de var veldig dyre. Piler. Nei, jeg tror det greit det. Did something happen? We did have a bit of a break in. We still have plenty to sell. Robbers were only after one thing. An ornament, solid gold in the shape of a dragon's claw. All right. I could help you get the claw back. You could? Got some coin coming in from my last shipment. It's yours if you bring my claw back. All right. Those thieves, you should head to Bleak Falls Barrow, northeast of town. Yes. So now you don't have to go, do you? Oh, really? Well, I think your new helper here needs a guide. No, I... By the eight, fine. But only to the edge of town. Så det skjer seg der, da. Holy shit. Ok, ja. Det er super greier. Jeg håper liksom at jeg kan selge litt forskjellige ting, men... Ok. Men vet litt nå. Jeg vet litt, jeg skal bare se for det. Jeg håper liksom at jeg kan selge noe med han her. Hvis jeg gir deg... den for eksempel. Se der, vet du. Stemmer. Ok, da selger vi det vi ikke gidder å beholde. Et sverd... I hvert fall ikke selv øksa. Skal vi se... Nei, vet du, er det de... Kjøpte jeg noe nå? Jeg kjøpte faen meg noe, jeg... Ikke sant? Jeg gjorde det, vet du. Fader! Ok, skal vi se... Her er de tingene som jeg har. Ja, jeg får litt gull av det. Veldig bra, fader, da sløser jeg bort. Penger. Fuck. Jeg trenger ikke to buer. Jeg kommer ikke til å bruke den der. Ikke den heller. Men sverdet hadde vært litt kult. Jeg trenger ikke så mange da. Piler. Ok, så da har vi de. Piler og den, det tror jeg er bra. Jeg trenger ikke all den vinen heller. Hva er det som er? Restore stamina. Ok. Stamina regenerates 20% slower for 30 seconds. Ok. Nei, vi trenger ikke det. Og så vet jeg fader ikke hva det her skal være godt for. Om du kan bruke det i potions eller et eller annet sånt nå. Jeg vet ikke om det her liksom kan brukes. Brukes til å lage noe med, eller det vet jeg liksom ikke. Bounty. Bounty. Brød. Trenger ikke den kosten i hvert fall. Da skal vi se, vi går på. Ikke våpen. Her vet du. Det her er det jeg har på meg, ja. Det her kan vi selge. Hva
Magicka regenerates 50% faster. Nei. Selger bare det der, ja. Mat. Det er ganske mye her jeg egentlig burde selge etter hvert, men det kan vi jo for så vidt ta litt senere, da. Det er det eneste ingrediensen jeg har. Ja, vet du hva? Jeg tror det er greit, ja. La oss gå på litt eventyr nå, da har vi tilbrakt mye tid i den byen her. Ok, hva ble det av hun dama? Hvor faen ble det av hun dama? Og der, ja. Faktisk prøve det sverdige. Skal vi se det der. Og da kan jeg visst ikke ha... Men da kan jeg ha den der... Ja, ok. Jeg kunne ha skjold også. Hvor mye damage var det på de? Er det mye damage på det sverdet? Det er 9, og så er det 9 på den. Ok, så det er samme da. Ja. Ok, skal du... Ja, gå da. Nei, da får jeg gå da. Kommer du? Nei, da får jeg gå selv. What the fuck? Ok. Wow, se på den månen da. What the fuck? Faen, er det så langt den lyden? Jo. Vent da, var det ikke oppover her da? Står du bare der borte fortsatt, eller? Det tror jeg faen meg å gjøre. Jeg tror det var oppover her. Følger bare det checkpointet jeg i så fall. Oi. Det er en ulv, ja. Kommer den til å angripe meg? Åh! Ah, fuck you! What the fuck? Jævla ulv. Jeg tror jeg går riktig vei. Jækla treik den der stamina-greien og kommer tilbake, altså. For der, det er checkpointet der oppe, ikke sant? Så vi ser på kartet på toppen der. Hva er det der for noe, liksom? Håper jeg kan utforske... Gå bort og utforske det. Åh, shit! Jævlig svært det sverdet ditt var, da! Au! Bitch! Det er en dude der. Shit! Au! Kom igjen da! Du er så jævlig feg, da! What the fuck, heter han Fubareskjoldet hans, men han der, hva? Skyt, da! Bitch! Yeah! Ok, Masse gull, da. Piler trenger vi, vet du. Ikke Iron Dagger, det gidder vi ikke å ta. Damn! Oh! 16, jeg tror det er samme hjelm som jeg har. La oss bare ta den der, så kan vi selge det i så fall. Der, vet du. Gedigert sverd, liksom. Damn! Ok, det må jeg sørme prøve. Så har vi bue også, den har da 8 damage. Og den jeg har fra før, ja. 6 damage. Ok. Skal vi se. Kan vi prøve den da? Det kan vi for så vidt prøve. Vet du hva, vi plukker opp det våpenet hans også.
Så kan vi selge det når vi kommer tilbake til byen i så fall. Det er noe spennende her, da. Ser ikke sånn ut. Jeg ville bare utforske her. Jeg trodde det var snille folk her, men det var det tydeligvis ikke. Er det flere folk her oppe, liksom? Regner med at de ville kommet ned. Fadra. Å, det er en 69 gull. Og lockpicks, nice. Det var det som fadra. Takk skal dere ha, folkens. Det var koselig med litt mer. Å, dævene var nesten jeg falt ned. Litt mer, faen nå. Herregud. Skal vi se. Det var egentlig den veien her jeg gikk, da. Men jeg frister litt å se om det er noe her borte også. Men jeg tror ikke det er der jeg skal. Jeg tror, jo, kanskje det er det. Jeg skal opp på det fjellet der, tror jeg. Jeg fikk så skikkelig nysavfall nå. What the fuck? Nei, det er ikke her jeg skal. Jeg skal opp på det fjellet her borte. Nå snør det veldig mye. Let's go! Det var ikke så veldig god kondis han, Ragnar, det er helt sikkert. Men det får vi forhåpentligvis gjort bedre etter hvert. Okay, jeg tror det er en riktig vei. Eller går jeg tilbake nå? Jeg tror jeg går tilbake. Men hun sa at du skulle følge etter, men du har jo ikke gjort det i det hele tatt, hun dama som er borte her. Står hun fortsatt der borte, liksom? What the fuck? Ja, nå står hun ikke der lenger. Ok. Hva faen er det her for noe? Salmon. Regner jeg med jeg kan spise det. Til det at jeg får tilbake liv av det. Skjønner jeg ikke hvor du dame er, ass. Du skulle liksom følge meg opp dit, men... Men ok, er det mulig å se på kart, jeg tror? Vent da. Nei. Show map. Ok, world map, bla bla bla, ja. Fordi her. Talk to the Jarl of... Ok, hvor er jeg igjen da? Jeg er ikke helt sikker på hvor jeg er, men... Talk to the Jarl of Windhelm. Set destination. Ok, så jeg er der. Ok. Talk to the Jarl of Windhelm. No, Whiterun, mener jeg. Og det her er. Ok. Ja, men da... Det er helgen, ja. Ja, jeg tror vi bare skal gå dit. Prøve hvertfall. Vet ikke helt hvor jeg må gå for å komme meg dit, men det finner vi ut av. Kjekt å ha en hest eller et eller annet sånt nå, så hadde det kommet seg kjappere dit. Da skal vi se her. Riverwood. Jørsen, helgen. Ok, så hvis vi prøver å gå denne veien da. Den veien jeg tror ikke jeg har gått før. Det gikk vel litt rande, men jeg valgte å snu da. Oi, halla! Og den løper igjen. Jeg kunne ha prøvd å skyte den med pil og bua da, for å få litt... For å få litt regnstyrkjøtt, eller noe sånt nå. Hørte jeg enda en fuckings ulv. Høft da. Ikke bra.
Oi. Er det fiender, eller hva er det for noe? Ja, fader, er det for noe? Det er folk, er det ikke det? Jo, oh, what the... Au, fuck! Jævla ulv! Prøv denne, da. Fuck deg! Jævla bitch. Faen, altså. Er de slemme, eller hva er de for noe? Det er det jeg må egentlig finne ut av. Men det finner vi til neste del, folkens. Hvis dere likte det dere så, og gleder dere til å se mer, så legg igjen en like. Det setter jeg utrolig pris på. Og hvis dere har lyst til å se mer av meg hver eneste dag, så kan dere abonnere. Så ses vi kanskje da i neste video. Ha det bra!